I denne filmen her så skal vi se på en oppgave som på mange måter oppsummerer veldig mange av de rekneoperasjonene som vi har hatt i kapitlet om vektorer. Det blir en del rekning, tar en stund før vi kommer i mål, men som sagt, den oppsummerer en del ting underveis. Vi skal finne avstanden fra et punkt til en linje. Og for å gjøre det, bruker vi skalarproduktet. Her har vi tenkt, eller har vi punktene, et punkt P. Så skal jeg finne avstanden fra da til linjen gjennom A, 1 minus 1 og B, 4, 8. Jeg har tegnet dette opp i GeoGebra, så det er litt lettere for oss å begynne å se det for oss. Nå tenker jeg at jeg lager meg et punkt her, la oss kalle det for Q, som er på linjen. Og avstanden da imellom P og Q, er den vi vil finne. Og nå definerer en sånn, når en sier avstand fra punkt til en linje, så mener en den korteste avstanden. Og den korteste avstanden, den finner jeg ved å, hvis vi tar en vinkel her, så kan hjelpe oss litt underveis. Så tar jeg ut disse to avstandene, eller de to verdiene her. Etter hvert så jeg gir denne vinkelen her større og nærmer meg 90 grader, så minker også avstanden. Og dere har sikkert mange tenkt dere ut allerede at når den er 90 grader, da er den avstanden minst mulig. Og nå lar jeg Q bli lik 3,5, da ser jeg den er 90 grader. Men nå skulle ikke vi bare vise dette her i en geometrisk, men vi skal vise det ved rekning. Så, da tar vi med oss da inn i OneNote her, der vi gjør utrekningene. Og så skal vi bruke da resultatet at PQ-vektor, den må stå vinkelrett på AB-vektor. Så vi begynner med da. Ja, kanskje vi skal skrive det her borte. PQ-vektor står vinkelrett på AB-vektor. Hva betyr det da? Sånn, der er ekvivalens. Jo, da må PQ-vektor prikk AB-vektor være lik 0. Så da skal vi bruke, men først må vi finne PQ. På en eller annen måte. Vi kjenner jo ikke Q, så da trenger vi å uttrykke det ved hjelp av de andre. PQ-vektor. Da er lik PA pluss AQ-vektor. Hvis jeg går ned her, litt sånn skjev vektor, men ok. Og så går jeg opp her igjen. PA, AQ. Da ender jeg opp med PQ-vektor. Men AQ, den er parallell med AB. Derfor så må den kunne skrives som en konstant. Ganger med AB-vektor. Og da kan jeg begynne å sette inn PA. Den rekner jeg ut her ved å ta siste koordinaten til x minus første koordinaten, 1 minus x, minus 5, og så får jeg minus 1 minus 4, som også er minus 5. Det var PA, og så får jeg pluss, skulle det være, k, og AB-vektor finner jeg ved å ta 4 minus 1, det er 3, 8 minus minus 1, som er 9. Som da gir meg vektoren minus 5 pluss 3k og minus 5 pluss 9k. Sånn. Så bruker jeg den da resultatet som jeg da har her. Til PQ prikk AB er lik 0. Da vil jeg få en likning med kun en utkjent som er k.
dette skal være lik 0. Sånn. Der får jeg minus 5 pluss 3k ganger med 3. La oss skrive det opp sånn. Pluss 3k. Og så får jeg pluss. Det er sånn vi rekner ut skalaproduktet. Da får jeg 9 ganger minus 5 pluss 9k. I lik 0. Dette her blir minus 15 pluss 9k. Minus 45. Pluss 81k. I lik 0. Ja, men jo da, det blir 60 vel på en minus 15 minus 45. Flytter da over, da får jeg 60. Og der får jeg 9 pluss 81, som er 90k. Deler på 90 på begge sider, og får at k er lik 2 tredjedeler. Da gir at PQ er lik, og den har jeg her oppe. Den er lik minus 5 pluss 3 ganger 2 tredjedeler. Og så er den minus 5 pluss 9 ganger da, 2 tredjedeler. Og da erstatter jeg. Ja, der var vi. Den. Og setter deg inn der og der, sånn. Det får jeg minus 5 pluss 2, som er minus 3. Og så får jeg minus 5 pluss 9 ganger 2 tredjedeler, får du 3 ganger 2, 6, og så får du 2. 1 får du. For du får minus 5 pluss 6. Sånn. Det var PQ. Nå kunne det jo tenkes at vi ville finne punktet Q. Da kan du gjøre det ved å bruke eningsvektor, eller bare tenke deg frem på figuren her oppe. Hvis du går 3 tilbake og 1 opp, da ser du at du ender du i, du var i 6, går 3 tilbake, du i 3. Så går du 1 opp fra 4, da er det 5. Så 3 er 5. Men nå var det avstanden vi ville finne, og da finner vi avstand. PQ-vektor, som er lik roten av minus 3 i andre pluss 1 i andre er lik roten av 10. Sånn. Og nå kan OneNote rekne for oss, så da tror jeg jeg gjør det her. Square t for square root, roten av 10. Trykker på lik og enter. Så gjør jeg den en verdi for oss, som her er tilnærmet lik 3,162. Sånn som da. Nå er det et par kvelder siden jeg lagde denne videoen. Men jeg ser, når jeg ser gjennom han, at han trenger kanskje en oppsummering, denne oppgaven. For da at denne repeterer veldig bra mange av de viktigste tingene som har lært i vektorer. For det første så hadde vi bruk for oss å finne AB-vektor på koordinatform. Og vi trang å finne denne her. PA-vektor, og der kjente jeg alle verdiene, så derfor så fant jeg det. For det andre så trengte vi å uttrykke en vektor ved hjelp av to andre. Da gjorde vi ved å si at det er PQ-vektor, den er lik PA, pluss AQ-vektor. Men da for å komme videre så sier vi da at parallelle vektorer. De kan skrives som en konstant gange en annen vektor, eller som den andre vektoren. Så da får jeg PA-vektor. Og AQ her, den må jo være parallell med AB, så da kan jeg skrive den som K ganger AB-vektor. Og da får jeg meg et uttrykk for denne her PQ-vektoren. Og så bruker jeg da at den korteste avstanden mellom punkt og linje får jeg når jeg har 90 grader der. Og da
skjer når jeg da får PQ-vektor vinkelrett på AB-vektor. Som skjer når skalarproduktet mellom dem er lik 0. Så setter jeg inn det jeg har her oppe, det uttrykket jeg fikk fra PQ og AB, og får et uttrykk med K, og så får jeg en likning, løser den, så jeg finner K. Da finner jeg PQ, og så får jeg da bruk for det siste som jeg har her, nemlig lengden av en vektor. Og lengden av PQ, den fant vi da ut var roten av x-koordinaten i andre, pluss y-koordinaten i andre. Så som sagt, denne oppsummerer veldig bra, og repeterer veldig bra det viktigste sånn til rekning i alle fall som vi har hatt i kapittel 1. Lykke til med å prøve selv.